Jeg har et lite småbruk langt opp i Tadars, men kjæring har det aller kommet fri i lite gars. Det virker ikke som traktor og utedo drar noe særlig damer. Men apropos, jeg har vært i meg på no på TV 2. Garn er fullt av kvinnfolk på høy hælesko, og jeg skal meg som velja blant alle dem som kom. Men det er ei spesiell ei som jeg drømmer om. Det er at Katrine Moholt jeg vil ha, at Katrine Moholt som gjør meg glad. Den andre jenten som går rundt og gjør seg tall, jeg må bare si at jeg vil ikke ha noen land. Og jeg som gikk alene i alle disse år med brennende begjær blant gris og ku og får, plutselig kom det kjerringer fra nær og fjern. Men det er ei spesiell ei som gjør meg helt gæren. Det er at Katrine Moholt jeg vil ha, at Katrine Moholt som gjør meg glad. Den andre jenten som går rundt og gjør seg tall, jeg må bare si at jeg vil ikke ha noen land. Det virker ikke som at Katrine Moholt er noe klar, sjøl om det er det jeg skulle ønske at det var. Men jeg har et håp om at når filmrullen er tom, så skal da Katrine Moholt få tenke seg litt om. Det er da Katrine Moholt jeg vil ha, at Katrine Moholt som gjør meg glad. Den andre jenten som går rundt og gjør seg i tall, jeg må bare si at jeg vil ikke ha noen land. Det er at Katrine Moholt jeg vil ha, at Katrine Moholt som gjør meg glad.